ruta I dag. Estimert ankomsttid klokka 17 I Kristiansand. Der har vi naboen vår fra Koster som vi lå fortøyd ved tidligere I år. Det blåser ganske friskt ut Tvedestrandsfjorden I dag. Hvis du går inn der får du et lite eldorado av tilleggingsplasser og frihavner og veldig mange fine steder. Og så kommer du inn til bokbyen Tvedestrand helt innerst I fjorden. Det et lite stykke å gå opp der, men det helt klart verdt det. En veldig koselig by. Du kan se en nesten hel episode derifra fra 2024 på kanalen til Slåss med Lilje Håse. Nå forlater vi det åpne hav. Her jo havet. Her innseilingen til Arendal. Det vakkert. Det kjempevakkert. Alle båter, dette Kystradius Sør, fått melding om en fartøy som trenger assistanse litt syd for Jomfruland. Denne skipet på vei, men det vil ta en stund, så hvis det fart I området som kan bistå fram til redningsskipet på plass, så vil jeg ta Kystradius Sør for detaljer. Ja, litt sør for Jomfruland, det jo langt for oss. Vi jo ikke der på 2 timer, så da nok redningsskipet fremme. Det jo helt garantert båter I nærheten som kan bistå. Og det lytteplikt når du har VHF til kanal 16, så da skal det være helt sikkert at det båter med VHF, så vil de få hjelp. Lytteplikt og hjelpeplikt vel, strengt tatt generelt, både I biltrafikk og båttrafikk. Og det viktig, for man hadde jo villet ta hjelp selv hvis man var I situasjonen. Der Lilly. Ja, da regner det. Ja, så rart. Det regn akkurat her nå. Plutselig kom det. Men det mye blå himmel fremover, så jeg tror det en lokal bygge, og det må vi regne med I sommerferie I Norge. Tromøybroa har 29 meters seilingshøyde. På vei inn Tromøysundet, nå vi like ved Arendal. Jeg vil jo tro at vi med leden, fordi vi på vei inn mot byen Arendal. Men kartet forteller meg noe annet. Kartet forteller at vi mot leden. Hadde det vært mørkt, så hadde vi også sett det på markeringsbøyene. Men det veldig mye å følge med på her. En veldig fin innseiling, en veldig fin by. Men I dag skal vi kjøre rett forbi. Nå skal kamerakvinnen på jobb, for midt inne I, jeg kaller det krysset I Arendal, med pollen inn på styrbord og fjorden ut I havet på babord. Der skal vi lage en short. Yep. Så hvis du filmer at vi gjør det, og så også tar noen stiftsbilder inn I pollen og litt rundt omkring, så blir det helt tipptopp. Hei igjen! Hallo! Nå vi rett på utsiden av Arendal, men vi skal ikke stoppe, for vi på vei til Kristiansand. Det dag 2 av sommereventyret vårt. Det veldig hyggelig at du følger med oss. På fredag kommer det en live. Det må du følge med på. Det klokka 8. Da får du vite nøyaktig hvor langt vi har kommet, og litt om reisen så langt, og mye om forberedelsene. Det bare å følge med, tenker jeg. Ja, og vi blir veldig glad hvis du liker, deler, kommenterer og abonnerer. Fortsatt god sommer. Ha det! On me, on my, he's loving my tan lines. Cool breeze, just right. All the boys are looking fine. My point up in the sun. Everyone's sipping something fun. On me, on my, he's loving my tan lines. I got what you need, refreshingly sweet. Know you want it right now, baby. You looking real hot, boy, you should cool off. Ask me nicely, you can sip my ice. Sip, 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 take a sip. You want my ice tea? Her ligger Torungen fyr, og bak det havet. You want my ice tea? It's so sweet. K-I-S-S-I-N-G.
just you and me. Summer loving, tell me something. Then it's up to Malibu, 19 shots of 42. Summer loving. 2 liter per nøytisk mil totalt. Det er nesten merkelig at det klarer å piske opp sånn, bare noen 100 meter fra land med nordvest av vind fra lands. Men det blir altså litt skumtopper. Så man kommer nok ganske langt ut på havet i dag før det blir noen bølger å snakke om. Det er deilig, jeg håper det fortsetter. Ta gjerne sånn vær på torsdag og fredag også, for da tror jeg vi skal runde i hvert fall, ja, både Lindesnes og Jæren. Og det ser bra ut på vinter. Bli med oss til sjøs med Lili og HC, Lili og HC til sjøs, og til sjøs med oss. Kom, bli med til sjøs. Der er en glad jente som skal til Kristiansand. Ja, det er nydelig. Det er filmteam, vet du. Hei, hvem gleder seg til Kristiansand her? Hva sa du? Hvem gleder seg til Kristiansand her? Så du meg selv på deg? Det gjorde jeg. Er det Kaptein Sabeltann eller Dyrehagen du gleder deg mest til? Dyrehagen har jeg jo. Ja. Nei, stemmer, det er jo Kaptein Sabeltann jeg har. Der er Homborsund fyr. Homborsund fyr står på Store Grønningen. Når vi runder der, Når vi runder Homborsund fyr, så kan vi velge å ta styrbord inn i landet og komme til Lillesand. Ja. Der er det veldig fint. Det er også et sted verdt å besøke. Og fra Lillesand så tar man jo da Blindleia på innsiden bortover, helt til du må litt ut igjen, og så inn til Kristiansand. Men når vi er her og er så heldige at vi har fralandsvind, så er det jo greit å spare både Lillesand og Blindleia til tilbaketuren. Ja, for det skal vel noe til for at vi får så flatt hav på vei tilbake også. Jeg tror det. Ja. Her kan vi dra rett ut og havne i England. Danmark, sånn cirka. Synes det så velholdt ut der borte. Ja, det ser veldig flott ut. Kanskje det er nyrestaurert. Det er jo sikkert ikke noen fyr der. Altså, det er det. Men ikke noen fyrbøter. Hva er forskjell på en fyrbøter og en fyrvokter? Jeg vet ikke. Fyrvokteren var kanskje han som passet på, og fyrbøteren var kanskje han som slengte på kull på ovnen for å lage strøm. Jeg vet ikke om det var sånn det fungerte i det hele tatt. Nå har vi nettopp vært på telefonen med havnesjef Danielsen i Kristiansand havn. Der har vi fått beskjed om at sannsynligvis er muligheter for en hyggelig plass. Og det setter vi veldig pris på. Jeg hadde ærlig talt ikke trodd at jeg skulle gå over her og få fralandsvind med hvite topper. Men det er jo småtteri. Men det er akkurat den type bølger som denne båten reagerer mest på når det kommer til vann over dekk. Så vi har hatt noen skikkelige skyld. Vinden er avtagende, så tillegging skal uansett ikke bli noe problem. Men før vi er inne så er det 4-5 meter i sekundet på morgenen, og da blir det veldig greit. Der vi skal ligge er det god nok plass, men jeg tror det er lunt og fint. Akkurat nå er vi skikkelig til sjøs. Der inne er Lillesand. Nå er det jo ikke kommunegrenser som er synlige her ute, men jeg har inntrykk av at vi kanskje er i Kristiansand for lengst. Nå skal vi inn her og kjøre innerskjærs det siste stykket. Nå skal vi svinge 9 grader her. iPaden var ned i skyggen. Vi skifter kurs. Ruten er lagt med stor presisjon, og Raymarine leverer med stor presisjon. Kårehausen heter den. Og her kommer kjerringa.
trist ute. Kaldt. Det ser så godt og varmt ut herifra. Og det er sikkert 30 grader her jeg står, men det er det ikke ute. Nei. Det blir kaldere i badene nå. Ja. Nå er vi nede i 17,4 grader. Deilig. Det var 19, noe hjemme. Friskt og fint. Vår gode venn og hjelper Harald Helgheim rapporterer om frisk vind utenfor Fjellbakka, hvor han befinner seg. Der er jo nordvesten ganske rett på, hos oss har det vært fra lands. Velkommen. Tusen takk skal du ha. Snakket med Danielsen, han sa jeg skulle rope deg hvor jeg er på vei. Jeg ligger rett syd for Odderøya nå. Ja, jeg ser deg. Vet du hvor kunstsiloen er hen? Ja, det vet jeg. Den er jo da på vestsiden av Odderøya og ved siden av Kilden, hvor vi fikk ligge for noen år siden, tror jeg. Det stemmer, så bare legg deg, bare sikt på den krana du, så det er fint å ligge der. Jeg kommer bort der, og så tar jeg imot deg, og så hjelper jeg med fortøyningen, sånn at du får det greit. Da ses vi. Hei så lenge. Hei. Det var en superservice. Ja, det var Kristiansand havn. Det var Kristiansand havn, det var Ole. Kjempehyggelig. Da er det bare å glede seg. Dette er bølgene fra Superspeed. Da dere så den, så lå den allerede i 25 knop. Her inne. Den hadde 17 knop ut mellom Odderøya og landet. Så det går unna, det er en grunn til at den heter Superspeed. Den er vel i hils altså om, jeg vet ikke, 3 timer eller noe sånt. Og jeg tenkte kvarter, jeg. Ja, det er ikke helt. You hit my line, I call you back. You don't pick up, what the fuck is that? Yeah. I ain't tryna play phone tag, got 100 hoes and you know. Your picture private like Kodak. You know. It's that love. You call, you give me what's up when you ready. I slide and pull up, cause I fuck with you heavy, yeah. I ain't tryna lead you on. I don't wanna string you along. All these bitches acting naughty, these emotions on your body, and I can't seem to leave you alone. Now I'm acting crazy, oh. Keep on acting shady, oh. Them late nights now do you good. Running back like I knew you would. Ain't nobody. Dette var ikke så galt, det. Nei, dette var fint. Nå drar Aida Nova. Det sies at det er helt grenseløst mye mennesker ombord her, og du ser at det er mange folk, men den er altså på vei ut fra Kristiansand havn nå. Og vi har fått orkesterplass. Jeg tror kanskje ikke jeg hadde malt et cruiseskip sånn. Men det er stort, altså. Det er stort. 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 Det er stort.
Men det er stort, altså.
Vi ligger der borte. Vi har ikke fått med oss det her. Vi kan se Tøyen ute under broa der. Vi skal på en mission. Ny dag, nye muligheter i Kristiansand. Vi skal ut dit, så nå skal jeg sjøsette. Bli med. Briggen vår har jo vært med helt til Kristiansand, og det er altså så salt vann. Så det spruter opp. Her er det ikke noe slange, så vi får ikke vasket den, og det er jeg litt lei meg for. Men det skal vi gjøre i morgen ved ankomst i Egersund. Og husk å sette i bunnproppen. Det er fordi den ikke er stram. Den var helt her oppe, når den er slakk, så stikker den. Da er det bare å pakke en liten bag, og så skal vi altså ut på en holme, Breidalsholmen. Der ute er Christian Radich. Sånn, på tur! Herlig da. Ja, fantastisk. Kilden kulturhus, et vakkert bygg. Siloen med Tangens kunstsamling. Kunstsiloen. Det er fint område. Og inn der, opp til fiskekaia. Kjempefint kanalsystem, som vi så på i går. Tøff båt! Jeg fikk beskjed om at vi bare skulle finne oss en brygge å legge til ved, så jeg tenker at vi kanskje går inn der, ja. Foran gamle Oppsøy. Kan dere trøverøyene da? Vi er fremme. Vi er fremme. Verftsbesøk. Det er første gang. Nå har jeg kommet meg inn på verftet. Kul hatt. Veldig kul hatt, og jeg har også vernesko. Ikke pek på alt som ikke er bra, for nå er vi på et fantastisk sted, og her har vi en hyggelig kar som heter Eirik Berg Syvertsen. Hei! Hei, hyggelig. Takk for at vi får komme til Bredalsholmen. Kan du fortelle litt om stedet først? Ja, dette er da, vi er et av Norges eldste operative verft som fortsatt er i drift. Vi har akkurat fylt 150 år i år. Vi er da et veteranskipsverft hvor vi tar vare på det gamle håndverket her med klinkbygde fartøy. Hovedsakelig selvfølgelig stål da. Vi skal da ta vare på den gamle håndverkskunnskapen som er klink. Det er vårt oppdrag.
Da kaster vi loss med vår båt. Den er ikke klinka, men den er fin som bare det, men nå må vi dra og vaske den. Det blir bare verre å være i sola, og til slutt så setter det seg vel dønn. Til sjøs! Til sjøs, vet du. Hva tror du det betyr for byen å ha Sørlandet? Det er jo en stolthet for regionen. Vi har utdannet 7.500 ungdommer i løpet av disse 100 årene, og mange av disse er sjøfolk som i dag seiler verden rundt og betjener verdens største maritime nasjon. Ja, for det er et skoleskip. Hvordan er det fungerer? Hvem er det skoleskip for, og hvor mange av gangen? Sørlandet har vært skoleskip siden hun ble sjøsatt, og vi tar den skoleskipstradisjonen inn i den moderne tiden som vi har i dag. Så i dag tilbyr vi dette til 17-åringer som vil gå andre klasse på videregående. Og de seiler altså Nord-Atlanteren rundt i løpet av 10 måneder, besøker mellom 15 og 18 havner på 3 forskjellige kontinenter. En dannelsesreise pleier vi å kalle det. Ja, og hvis noen av de som ser på oss har håpefulle som dette kunne være aktuelt for, er det plass? Ja, kommende skoler er allerede fullt, men vi begynner jo opptak til neste skoleår allerede 1. september. Og da har vi 72 plasser, og halvparten av de er reservert til norske elever. Ja. Vi har fått lov av deg til å vise denne filmen som går i bakgrunnen. Tusen takk for det. Skal vi dra til sjøs med Sørlandet og en gjeng glade ungdommer. Snorfilm. En skute for livet. Mer enn et skip, mer enn en skole. Under fulle seil krysser hun verdenshavene lastet med ungdom. Skoleskipet Sørlandet, verdens eldste seilende fullrigger. Mobiltelefonen er skrudd av og nedlåst. I 10 måneder lever over 70 ungdommer fra hele verden tett sammen i en sosial boble i en av verdens mest unike læringsarenaer. Under dekk sover de i hengekøyer, spiser sin mat og går på skole. Som 17-åringer har de begitt seg ut på en reise som skal forme dem for livet. En moderne dannelsesreise full av erfaringer som mange bruker et helt liv på å tilegne seg. Alabama, John Cherokee! Utfordringen er mange. Det er kamp mot sjøsyke, hjemlengsel, storm og uvær som krever både utholdenhet og mestring. Riggen skal klatres, seil skal settes og berges, skuta skal styres, navigeres og vedlikeholdes. Mat skal lages, klær vaskes og skolegang gjennomføres.
don't feel the same. Wondering when it changed. Ukjente for hverandre ved seilasens start. En stor familie med livslange vennskap når de går i land. Fullriggeren Sørlandet ble bygget i Kristiansand for 100 år siden. Den ble bygget som seilende skoleskip uten motor på slutten av seilskutetidens storhet. Ideen var at nettopp fraværet av moderne hjelpemidler skulle gi sjøfolk praktiske og teoretiske ferdigheter. Det gjør en fremdeles i dag, riktig nok med motor, men den brukes sjelden. Sørlandet er en enestående kulturarv fra det maritime Norge som bringer tradisjonene inn i moderne tid. Filmen vil også ta oss på en reise tilbake i skipets rike og dramatiske historie. En kamp for å overleve gjennom krig, kriser, forfall og endeløse vedlikeholds- og restaureringsprosjekter. En kamp man har vært nær ved å tape. Dette skal bli en reise med over 70 ungdommer fra 16 nasjoner gjennom 15 havner på 3 kontinenter. Men det er også en reise bak kulissene. Hjemme i Kristiansand, der en dedikert stab på land sørger for at skuta er trygg å seile, og at det finnes midler til å bevare og drive denne levende kulturarven. Bli med på eventyr som spenner mellom nåtid og fortid, mellom mennesker og hav, drømmer og virkelighet. En skute for livet, mer enn et skip, mer enn en skole. Nå har vi hatt en utrolig begivenhetsrik dag. Ja, har det skjedd mye. Og dere har bare sett litt av det. Vi lager en spesial fra både Bredalsholmen og om skoleskipet Sørlandet. Det kommer spesial på kanalen Til sjøs med Lili og Håse. Vi er jo på ferie, og nå skal vi hjem til Tøyen og kose oss. Det skal vi. Skal vi legge langside i stedet? Du kan ikke spørre meg om hvor vi skal, men ikke inn på der, for det er kjæreutslag fra... Vi er nesten fremme. Se så kort det er igjen. Perfekt. Vi er fremme. Nå leker livet så hardt at du vil ikke tro det. Og grunnen til det er dette. Nyt, det skal vi. Håper du får mye av dette i sommer.
Nå skal jeg gå inn i baren og se om det går an å overraske oss. Perfekt. Ser jeg sofistikert ut nok til en vinbar? Absolutt.